Ok, så vi inne på PP Heroes akkurat nå, og i dag til søndag. Vi skal spille Bed Wars, jeg står her sammen med en del fans. Halla gutta, i alle fall, vi skal som sagt spille Bed Wars. Jeg tenker kanskje at vi skal ta en Atlantis eller China. Men jeg tenker at vi tar Atlantis. Så derfor skriver jeg chatten her, Atlantis 5. Så for alle sammen som ønsker å joine Bed Wars sammen som meg. De får gjøre det. Ok, så skal vi se nå. Så en ting jeg har satt meg som mål i 2016, det er å spille mye mer oftere med dere som ser på kanalen min, og dem som i alle fall ønsker å spille bedre med meg. Så vær en del inn på PBROS, så kanskje jeg tar meg en liten tur innom og recorder en del videoer. Gjør det. Så det blir fett. Glem meg veldig masse til å spille med dere som ser på kanalen min i alle fall. Jeg gjør det. Det er veldig mange som også ønsker at jeg skal spille med dere også. Så jeg skal selvfølgelig gjøre det, vet du. Alright, så vi er inne i matchen. Vi har kommet, eller vi kom på det grønne laget med de grønne spillerne. Så det er herlig. Jeg tror det skjer som i alle fall noen veldig gode lagkamerater. Det er supert. Se at de også er fans. Så det er supert. Skal vi se her nå. Ok. Halla gutta. Noen må starte å rushe til midten. Ok. Skal vi se. Vi får bare få organisere dem litt randre. Så noen som får lov til å rushe til midten. Så det er veldig viktig at vi får... midten først. Det er veldig viktig. Så bare gear dem opp. Her. Cooked pork chop, blocks, herlig, og da tror jeg i alle fall vi er klare til å stikke inn midten. Skal vi se om hvor mange blokker de her har. Jeg ser i alle fall at de har begynt å komme seg en del lenger inn de her andre lagene nå, men målet vårt er å bli først i midten. Forhåpentligvis så klarer vi det, hvis han her har nok blocks. Jeg er veldig spent på å se her nå, men jeg er i alle fall klar til fight. Jeg er veldig klar til fight. Så, pass på senga. Men jeg bare sier pass på senga, for det kan være at vi blir targetet. Siden at selvfølgelig er jeg som er på laget. Men vi får se. Jeg skal se om jeg klarer å ta ut de her før de kjenner samtidig i midten. Tusen har sånn opp blokkseler, så vi får bare vente i noen sekunder. Nå ser jeg at de har anlaget som kommer seg inn her. Skal prøve å rushe til blå med eneste gang. Her ser jeg at rød tror jeg kanskje prøver seg. Nei, han prøver seg etter her nå. Ok. Skal vi se her nå. Bang. Kom igjen, vi klarer å ta han. Han spinkte oss. Nei, ok, han nukket det. Men tok alle forhånden her. Oi, nå skjønner han bak oss. Det er sånn blå. Shit, vi kan ikke dø nå. Han her har bue. Oi, nei. Shit. Vi kan ikke dø nå. Vi får bare følge til oss. Han følger til oss. Nå forhåpentligvis skjer han det. Han skjer det i alle fall. Herlig. Ok. Han i alle fall, han prøver seg i alle fall. Han er det, han med en chest bit. Det skal bli, ok, herlig. Ok, nice, herlig. Takk for at du offret deg, kompis. Ok, skal vi se her nå. Så, bare vent, ok, det kommer ingen. Supert, trenger en del mer mat. Så det er veldig viktig at du får med oss maten. Han er fyren som rushet til midten som tok gullet. Han døde jo selvfølgelig. Så det var ikke det beste. Det var litt nedtur egentlig. Men jeg kan ikke forvente at han klarte siden han ikke har noe armor eller noe sånt. Jeg skal komme opp på toppen. Eller skjer det noen som prøver seg å komme opp på toppen i alle fall. Nå har vi 7, så vi har nærmere råd til en bue. Vi trenger 19 gull. Jeg prøver å samle til 20 gull. Så får jeg sverd og... bue og gjennom hele pakka. Så jeg bare mangler... chestplate, som den beste chestplaten gjør det. Så da har jeg egentlig den beste gear på hele spillet, skulle jeg si. Men her fant vi 10 stykker. Ok, vi fant 3 stykker. 4 stykker med da. Så jeg har egentlig veldig gear på prøv. Skal vi se her nå. Her er noen som ringer nå. Skal jeg bare ta den her veldig kjapt, siden at det er veldig viktig at jeg får med meg telefonen her. Samtalen her. Yo! Hey! Ok. Ja, jeg må vel det. Gjør det. Ha det bra. Ok, så det var et så superviktig samtale. Det var bare en kompis min som lurte om jeg skal finne noe i kveld, og det vil jeg gjerne gjøre, så derfor skal jeg møte den i kveld. Skal jeg gjøre det? Skal vi kjøre nå. Her har gul med seg. De rusher til blå, det får de bare gjøre. Her har vi rødlaget. Skal vi se om vi får til å ta den her.
Herlig, han fikk det å ta. Skal ikke om vi klarer å ta han gulen her nå. Før det stikker av. Oi, hvor ble den av? Han er bak meg, tror jeg. Nei, hvor i søren da? Ikke komme av til gul. Ikke komme over. Herlig, her slutt ut. Nice, ok. Nå tror jeg vi må hjelpe resten av laget vårt. Skal vi se da. Mat sin her. Ta det her. Jeg har det alt jeg har. Her har vi gule laget. Å, herlig. Han var bare ett hit. Supert. Der har vi det blå laget. Jeg tror kanskje vi må begynne tida for meg til å begynne å returnere tilbake til, til basen. Så nå har jeg en del gull. Jeg kan... kjøpe meg en del andre ting. Jeg kan kjøpe meg en del, men jeg får ikke alt det beste. Skulle jeg gjerne gjort det, sånn at jeg mangler ikke så masse gull til at jeg får det beste. Her er i hvert fall 1 til. 14. Nå må bare 5 til. 15, 4 til, kom igjen, jeg ville bare ha 19 gull, Jesus, kom igjen. Jeg har en liten bodyguard her da, som føler at det er meg, men jeg begynner å gå tom for mat snart nå. 17, 18, 1 gull, 1 gull. Åh, takk, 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 han har det, han har det, han har det. Vi må dra tilbake til basen. Vi må dra tilbake til basen, det må vi gjøre noe, for nå kan vi ikke dra over 20 gull. Og der ser man der, åh, shit, jeg sitter at der er blå. Oi, nei, jeg kan ikke det nå, jeg kan ikke det nå. Vi må komme oss tilbake til blå, vi må komme oss tilbake, nei, grønn, nei. Vi må komme oss tilbake til grønn. Dette er rød, ser det som. Her er blå. Nei, grønn, nei. Jeg sier blå hele tiden. Åh, Jesus. Ok, bare deal med den, folkens, bare deal med den der. Jeg har ikke så veldig mye liv igjen til å stikke vekk. Jeg får det hvis jeg... Ok, herlig. Tusen takk, gutta. Takk, gutta. Dere redder absolutt alt gull her nå. Åh, sør nå, ikke sant, kjem. Nei, jeg vet ikke. Åh, så bra. Så bra. For nå har jeg i alle fall råd til en bue. Åh, så bra. Så bra. Nå ble jeg liksom determined, tror jeg, skal du si. Nå ble jeg liksom tanken det ultimate. Skal vi se, vil dere ha to gullene, eller? Åh, nå følte jeg tenkt liksom alt for meg, bare meg selv. Åh, beklager det, altså. Nei, men dette, jeg måtte bare, jeg er så gira på alt det seffet og hele pakka. Jeg er så gira på det. Kjem han tilbake. Herlig. Trenger fortsatt 7 iron, så har jeg det beste. Da har jeg det kaimbua, jeg har... sverde, jeg har hele pakka, egentlig. Kan vi se noe mer iron til å plukke opp her. 3 sugger. De har bygd seg over her, ser jeg. Åh, dette kan bli en spennende match. Dette tror jeg kan bli en virkelig spennende match å følge med på. Dette tror jeg kan bli skikkelig spennende, tror jeg. Jeg tror det. Skal vi se, han står bare og farmer der. Det skal han forhold til. Sjans å treffe. Nei, sjans, det er for langt unna. Skal vi se om jeg klarer til å treffe han her nå. Bare det egentlig er jo kuttet med at du klarer til å treffe han da. Men de går ikke helt frem, så vi gjør ikke det. Det var flott unna. Nå er 7 stykker. Herlig, da bare get rid of that chest plate. Og så er det bare å stikke rett ned og skjøte en bastem eneste gang. Der, herlig, nå er jeg klar for å battle mot forskjellige folk, vet du. Det er, nå er jeg klar. I'm prepared for war, guys. I'm prepared. Der, oi, shit. Oi, ok. Nå ser jeg at han, jeg tror det er Lepong, ikke da? Lepong, det er, vet du. Han skal ikke få lov til å skyte på han på fiskestang, eller få bruke fiskestangen sin. For det her er ikke så egen sett å gjøre Lepong. Det her er Bedwars. Så her er ikke... Eller fiskestangen er vel egentlig ganske bra her også, men... I don't want you to use that on me right now. I'm going to win this. I'm going to win. Skal prøve å bruke bua, som om det er med mitt beste våpen. Som om det er mitt primary weapon. Herlig, jeg traff en del gang. Killed. Åh, herlig, bra gutta. Herlig. Vi står ganske sterk sammen, gjør du. Jeg glemte å kjøpe strength da, gjorde jeg. Vi står ganske sterk sammen. Det er supert. Det ser ut som det ikke er så veldig mange her, så jeg bare prøver å gå rett inn på det. Skal vi se, han er ikke mulig til å ta meg. Jeg må bare stå og fighte meg. Du skal ikke få til å skyte meg ut, ass, eller slå meg ut. Eller kall deg inn på en skapet, kompis. Der får jeg et skutt på han. Herlig. Da er han så god som død nå. Så har jeg en del også denne følgere her bak meg nå. Opps, det gikk ikke.
Skal vi se, han prøver den der og den damme også. Ok. Au, ok. Hvordan slo han meg ut der? Det vet jeg. Men jeg har i alle fall ikke en... jeg har i alle fall ikke noe... pickaxe. Altså, jeg kan jo gå og lage det, liksom. Altså, jeg må jo også lage det også. Nei, nei, nå dør jeg. Åh, herregud, det var så sekunde. Det var så sekunde. Åh, Jesus. Jeg må bare plukke meg rett opp her nå. Jeg kan ikke dø nå. Jeg må bare prøve meg egentlig fram. Tror i hvert fall at han kommer til å komme med et askepinne. Eller har du pickaxe? Har du pickaxe? Ta senga, ta senga. Herlig. Ok, han tar senga. Jeg må huske pickaxe. Jeg må huske pickaxe. Jeg må huske pickaxe. Det må jeg huske. Ta senga. Det er ikke herlig. Da sitter halvbrattaen her. Og halvbrattaen her. Hvor mange er det? Debaldo. Er han her? Er Debaldo her nå? Jeg tror ikke han er her. Jeg tror kanskje han snakket midten, siden det er som er normalt å gjøre. Tror at han snakket midten. Åh, han er på dotten her. Det er ikke bra. Men, det er supert, skal vi se nå. Nå har vi, det er blå og rød som er igjen. Hvem vi skal ta først, det tror jeg kanskje må bli blå. Jeg tror at blå er de svakeste her. Tror det. Ikke sikker. Bare tror. Ikke bra å... best å vite, men noen ganger som også tror. Jeg tror kanskje rød som hjelper å prøve å ta oss. Og jeg tror det kjente å berøre seg så veldig masse. Og der var, ok. Det valgte å være han som har lagt sengen vår. Ok. Da kan ikke vi gjøre noe... Da kan vi ikke gjøre noe smartass tricks her. Nå må vi egentlig bare go for it. Kjøp av strength. Eller aktivere strengthen. Må jeg ta ut sengen vår. Så fort jeg får ta den her. Så ja, han er død. Jeg kommer ikke til å challenge han her. Noe som helst måte nå. Jeg kan ikke ta så challenge den der. Det er for riske av meg å gjøre. Å challenge han. Kjører som den andre blåspilleren også fort. Nei, der er han. Skyt vann ut. Blå, eller et eller annet farge går dit over. Ok, han er på toppen. Det er noen som har gjemt seg. Garantert alltid. Det er alltid noen som gjemmer seg herifra. Det er garantert alltid. Shit, så bra heller, vet du. Men en greie. Ok, vi får bare komme oss midten. Vi får se på hva slags... hva folk gjør her nå. Slik kan være for blå som er på toppen det gjør. Rue er fortsatt i livet. Jeg har veldig lyst til å ta ut... Den øverste han er nå, han blå med nå. Ser ut som det er en rød og en blå her. Øverste her, så er det to blåe. Felix Felix og Mongols. Det er dem som er på toppen. Da går jeg inn for fight for å se det sånn. De har lukket seg inn. Kan jeg skytte deg? Herlig, han kommer til å dø nå. Og nå er han her død. Det der gikk ikke. Nå er Team Blue away for å si sånn. Se at han er av. Prøv å finne ut hva den røde her driver med. Ok, han kommer til. Jeg sammen til meg så videre i alle fall for den vinkelen der. Ok. Dette kan bli ganske intensivt. Det kan bli ganske spennende. Her er det ikke noen others. Og har de her en bue, spørsmålet. Mot rød base. Oi, ok, ja. Skal vi se om vi klarer å komme oss videre. Skal vi se om de har en eller annen bue. Han der har en bue. Ok, han har en bue. Da må vi sikre det her bedre, når han har en bø. Ikke challenge... Ok,
Ja, han har en oppe ved. Det sa han nå. Det sa han nå. Han her har en oppe ved. Da vet vi for sånn kanskje hva vi har å dille med. Ringer det igjen. Jeg må ta ut den her. Beklager, jeg kan ikke ta mobilen her. Jeg ringer jo hele tiden nå. Oi, jeg skjøter meg. Jeg tok en. Herlig. Da er det bare skinn. Da er det bare skinn. Da er det bare skinn. Ok, nå har vi denne bua. Begge bua, ok. Tok han. Superbra. Der er han der. Spring opp her, spring opp her. Nå må grønn kom, nå må grønn kom. Nå bør grønn kom. Skal vi se her nå. Tar ut den her. Herlig. Kom igjen da. Ja da, herlig. Åh, så bra. Åh, så bra. Ok. Nå må jeg ta den. Nå må jeg ta den. Senga av. Senga ut med det. Senga ut. Hvor er grønn? Et spørsmål. Da får jeg dem. Ja, det er jo ingen vits med det her da, kompis. Det er ingen vits på. Ok. Hvor er de siste? Hvor er de siste? Hvor spang de? Sånn, herlig. Oi, han døde av fall damage. Og nå er spørsmålet. Hvor er den siste? Hvor er den siste røde? Hvor er den siste røde? Jeg har ikke tid, for å si det sånn, til å gå rundt og lete etter ikonene. Etter chat, så jeg må bare spørre chatten. Hvor er du? Jeg har rett og slett ikke tid til å gå og lete etter han nå. Ute å gjemme seg en fyr der, så tror jeg ikke han gjorde det, men... kan han ikke oppe her, tror jeg heller. Nope, har han ikke. Det har han heller ikke. Det er vel ikke noe kompass eller noe sånn på hvor den siste er. 20 minutes later. Alright, så det som skjer nå, det er at det her gjemselspillet her, det har foregått i nesten et kvarter nå, og jeg har rett og slett ikke tida til å leke gjemsel. Så jeg fikk en liten venn av meg. Så fikk en liten venn av meg som jeg har på PBUS her til å fortelle meg hvor han er. Så for dem som ikke liker, så må jeg bare si beklager for det. Men det her blir da løsningen som jeg må da gjøre når folk leker gjemsel, som jeg rett og slett ikke har tid til. Så han kompisen min sier at han er opp til blå base. Men hvor opp til blå base er spørsmålet. Where is the... Stopp, sier den her. Han er sikkert her, vet du. Eller sånn ikke det. Han er kanskje opp her. Kanskje ned der. Der er han. Her har vi han. Hei, kompis! Og der vant vi. Det forrige gikk i et kvarter, gjorde det rett og slett. Gjør det. Det gjorde det. Så jeg må si tusen takk for å stå opp igjen her. Jeg håper at du fant den interessant. Så du får gjerne ta oss og legge en kommentar. Du får ta oss og abonner. Så må du huske å følge meg på sosiale medier. Det, husk det. Følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, ikke minst. Så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.